Gud var en sårbar Gud som møter oss som sårbare mennesker. Jeg tror at jeg kommer til å bruke hele timen, altså. Fordi det er ganske fersk brød. Jeg har sittet i natt og skrevet. Fordi jeg har liksom lett etter innfallsvinkler. Og gleder meg nå til å dele dette med dere. Tema for seminaret er åndelig veiledning og det sårbare mennesket. Kan sårbarhet gi styrke i en tid der de sterkeste overlever? Jeg er veldig glad for å treffe en gamle kjente, og en av dem var en veldig god kollega på bispekontoret i Tønsberg, Inger. Og du vet at det er akkurat ett år siden, ja, kanskje i dag, at jeg leverte oppsigelsen som biskop. At jeg skulle fratre på 68-årsdagen i august. Fordi jeg fikk over natten trøbbel med min hørsel. Jeg fikk diagnosen sudden deaf, ikke sudden death heldigvis, men sudden death, hvor jeg ble helt døv på mitt høyre øre. Og med en tinnitus som aldri har tatt pause siden, bortsett fra når jeg sover. Jeg er heldig å få sove. Og du, Inger, du vet litt hva det kostet. Og jeg ble litt bekymret fordi jeg ved 4-5 anledninger i mitt siste bispeår så overanstrengte jeg mitt friske øre. Så jeg mistet hørselen rett og slett et døgn. Og etter at jeg nå har rundet av, så har jeg ikke mistet hørselen en gang. Og jeg kjenner at det er mye lettere å leve med det som libero. La det bare være sagt som et lite bakteppe. Og til gode venner så hender jeg sier at det er i alle fall min erfaring nå at det er bedre å være biskop emeritus enn biskop tinnitus. Det er helt sikkert. Her i Philadelphia er vi denne formiddagen 250 mennesker totalt. Og jeg har møtt mange av dere, og jeg vet her er det sterke folk. Det er folk med kompetanse, med klokskap, med mye åndelig erfaring. Men, brødre og søstre, det er ikke én av de 250, det er ikke én av oss som ikke på et eller annet vis er merket av livet. Som sliter med sår, med skam, etter andre menneskers krenkelser. Som sliter med savn i livet, og søvn i livet. Det er folk med samlivsvemod fordi det ble så annerledes enn vi hadde tenkt. Det er folk som syns det er slitsomt i lengden å være alene mot sitt ønske. Det er ulike sorger. Tap av jobb, tap av selvfølelse, tap av verdighet. Det er sinne. Her sitter vi med sår etter å ha vært konteinere for andre menneskers feilplasserte og uplasserte følelser. Fryktelig slitsomt. Her er det mennesker med kroniske smerter. I ledd, i muskler. Og denne skjulte plagen og bærestomiene etter radikal kirurgi. Det er ganske klokt å lese 2. Korinterbrev. Hvor Paulus beskriver sine erfaringer av det å være et sårbart menneske, selv om han var jo virkelig en som fulgte etter den lidende Herrens tjener.
Han forteller om hvordan han ble pisket, var ensom, fattig, i fare, med nattevåk, sult og tørst. Og i tillegg Paulus sin hovedpresentasjon i 2. Korinterbrev kapittel 12. 11 oppsummerer han sårbarhetene. I 12-eren kommer han inn på sin personlige sårbarhets hovedkilde. Tre ganger ba jeg Herren om at tornen i kjødet skulle bli tatt fra meg. Og hva den er, vet vi jo ikke, men den må ha vært fryktelig slitsom. Om det er syn, eller hørsel, eller psykisk art, eller hva det måtte være. Nå er det nok. Men Gud svarte, min nåde er nok for deg. For kraften fullendes i svakhet, for når jeg er svak, da er jeg sterk. Jeg sliter med det Paulus sier i vers etter. Da sier han, jeg skjønner ikke helt hvorfor han skulle si det. Derfor er jeg stolt av mine svakheter, og fylt av glede når jeg for Kristi skyld er svak og i angst. Han har sett noe som ikke jeg har sett. Men jeg følger deg, Paulus, i ønske om å få slippe en torn. Og sammenlignet med andre mennesker er det jeg sliter med veldig lite. Men jeg følger deg, Paulus, i ønske om å få slippe den steinen i skoen som minner meg på noe hele tiden. Du har kanskje lenge sagt det samme som Paulus. Nå er det nok. Og Paulus blir tiltalt av trøsteren, Gud selv, med et ord. Ja, det er jo godt å høre det, men holder det? Min nåde er nok for deg, og kraften fullendes i svakhet. Holder det? Men den som leser Bibelen og kommer til 2. Korinterbrev kapittel 12, kan kjenne igjen en skopus slash en rød tråd som går gjennom hele Bibelen, og som handler om tornen. I stedet for tornekratt skal det vokse sypresser. I stedet for nestle skal det vokse myrter. Du aner at det er en hemmelighet et eller annet sted, slik Moses opplevde det i 2. Mosebok. Da han møtte Gud i tornebuskene. Og dette underlige, Gud, hvorfor brenner ikke tornebuskene opp, men blir der? Det er akkurat 2,5 år siden at jeg våknet en morgen med døvhet og tinnitus. Jeg skal ikke bruke lang tid på å fortelle om det. Men jeg innrømmer at det er ganske slitsomt. Jeg husker 2 dager etter, så hadde vi prostemøte på Modumbad. Og jeg hadde prøvd med alt mulig av skyllevæsker og øredråper og alt som var. Og når jeg kommer til prostemøtet, så hører jeg ingenting. Det er bare skurring. Dagen etter var vi invitert til noen gode venner på Modumbad til rekefest. Og for
15. gang, tror jeg, med han ved trekkspillet, skulle vi synge Evert Taubes salme. Som for meg har vært et munnhell I alle år. Men nå. Men hvem har sagt at just du skal ha hørsel og syn? Noen uker senere var det bispemøte på Voksenåsen. Da sitter vi samlet fra tidlig om morgenen til sene kvelden en hel uke, og vi kom til onsdag. Klokken var 2, vi hadde spist lunsj. Samtalen begynte, og så merket jeg det. Nå kan jeg ikke høre på venstre øre heller. Jeg ba til Gud. Jeg gikk inn og blåste I nesen. Jeg håpet det skulle gå over. Og satt I 2,5 time og hørte ingenting. Og kunne følgelig ikke delta I samtalen. Vi skulle gå til middag. Og jeg syntes det var for pinglete å bare stikke ned på rommet. Så jeg ba bordet og preses så meg. Og jeg sa det som det var, og var nok litt på grineren. For jeg var veldig redd. Redd at jeg nå var blitt døv. Da skjønte jeg at noe skjedde, og jeg hørte jo ikke hva hun sa. Men alle gikk opp fra stolene sine, stilte seg rundt meg, tok sine hender på meg. Og så begynte de åpenbart å be. Men jeg hørte jo ikke hva de ba om. Men da opplevde jeg virkelig sårbarhetens kraft og godheten og bærekraften. Det ble på et eller annet vis toppet en time senere, for jeg gikk ned på rommet. Og der banket det på døra, der sto Mørebisp Ingeborg med et fat. Med en deilig middag og et lite glass vin. Heldigvis så kunne jeg høre igjen dagen etter når jeg hadde sovet. Men kjære venner, hvis det skulle være et sted at det gikk an å vise sårbarhet, så skulle det være kirken. Jeg husker at før jeg sovna den kvelden, leste jeg Jesaja 52. Han såret for våre overtredelser og knust. Som slutter med ved hans sår har vi fått legedom. Men fikk vi det? Jeg husker min bestekompis, musiker, komponist, Per Tveit fra Sandefjord, som fikk MS, og som døde for 6 år siden av MS. Og siste året han levde, det var 8 måneder før han døde, ble han intervjuet av Helge Gudmundsen lang fredag på NRK P1 og sa Gud har ikke lovet oss fravær av lidelse, men nærvær I lidelse. Jeg var hos ørelegen på Rikshospitalet, en fantastisk katolikk. Vært ørelege der I 20 år. Polak Greg Jablowski. En ting var at han hadde tid etter å ha fortalt meg at dette kommer du til å bli plaget med resten av livet. Så nå det 2 ting jeg skal hjelpe deg med. Hjelpe deg å forsone deg med det. Men jeg skal også hjelpe deg til å få en livskvalitet som du kan forsvare overfor din Gud og din familie.
Vet du hva den mannen sa I det jeg skulle ta I dørklinga og gå? Etter 40 minutter? Det lenge det. Per Arne, nå vil jeg bare spørre deg. Når du nå går ned til bilen din I parkeringshuset, tror du at du da kommer på noe du har glemt å spørre meg om? Det var en slags legedom. Gud tar imot oss når vi sårbare, men det ikke alltid mennesker gjør det. Og derfor så vil det også høres fra meg på stemme et lite memento, en liten advarsel. Hvis du blør, så pass deg for haj.